Velkommen til et nytt program i Den profetiske røst. I dagens program så har vi med oss Erling Thu. Velkommen til deg. Tusen takk. Jeg opplever at du er jo en av disse åndelige høvdingene i Norge. Og det er klart, for oss er det veldig interessant å ha deg med i studio. Fordi du har hatt en lang fartstid. Ja, stemmer det. Så kan ikke du bare fortelle litt, kanskje før det som kanskje for de fleste kjenner deg fra, at du var en på en måte som ble kalt for Arild Edvardsens høyre hånd. Ja. Du hadde en historie før det, også, men kanskje du kan fortelle litt våre seere? Ja, det kan jeg gjøre. Ja. Jeg heter altså Erling. Jeg er jærbu, som du hører på dialekten min. Og oppvaksen på en liten plass som heter Gandal. Og der jeg oppvaksen i en kristenheim og oppvaksen på bedehuset. Og fikk et gjennombrott og lærte Jesus å kjenne der. Og der lærte jeg å stole på Bibelen. Og at Bibelen er Guds ord. Og jeg lærte dette viktige at det ved tro og leine på Jesus at vi ble rettferdiggjort. Og så kom det en ung mann på et av ungdomsmøtene. Og han hadde et frimod og en glede. Og han hadde et veldig enkelt vitnesbyrd som gikk på dette at Gud har mer å gi. Det er mer å få. Og det tente en lengt i meg etter å oppleve noe mer. Hvor gammel var du da? Ja, da var jeg vel kunne være kanskje en 17 år. Akkurat. Det er jo noen år siden nå. Ja, det er mange år siden. Ja. Så da, men det skapte en lengt i meg. Mm. Og så begynte jeg å studere i Bibelen. Og å finne ut hva Bibelen sa, og så oppdager jeg at det jeg leser i det nye testamentet, i evangeliene og i apostelgjerningene, det så jeg ikke på bedehuset. Jeg så ikke det i de kristne miljøer som jeg gikk i. Men, og jeg lurte på hvorfor kan vi ikke se dette i dag? Hvorfor ser vi ikke helbredelse i dag? Og jeg var jo syk, kan du si, i hele barndommen. Du var sjuk. Akkurat. Så jeg var inn og ut av sykehus. Men når jeg da var i tenårene, så hadde jeg fått en diett som gjorde at jeg var litt bedre. Men jeg fikk jo høre at jeg måtte slå meg til ro med denne og godta at dette var Guds vilje. Og det var jo ikke enkelt for en ung gutt. Og tenke at det er Gud som har lagt denne sykdommen på meg. For det var det du kanskje fikk høre? Det var det jeg fikk høre. Det var det som var på en måte lærer der. Og så fikk jeg da møte han her unge gutten, som hadde noe mer, og som fortalte om helbredelser og slike ting. Og det skapte, vet du, en veldig lengt i meg. Ja. Som gjorde at jeg begynte å søke. Og for å gjøre den historien kort, så ble jeg jo døpt, og så ble jeg åndsdøpt, og så ble jeg med i en pinsemenighet. Og så da, når jeg var ferdig med gymnasiet, så begynte jeg å reise. Da reiste jeg til Philadelphia i Oslo, og gikk på 5 ukers bibelskole. Og etter de 5 ukene så begynte jeg å reise og preike i lag med en eldre evangelist. Så det var i 1962. 1962. Ja. Så det er jo snart 53. Ja, det har skjedd mye så, siden. Ja, det har det. Hvordan kom du på en måte i kontakt med Arild Edvardsen? Jo, du ser det, altså, den samme dagen når jeg var døpt. Så var det en der i pinsemenigheten på Sandnes, Klippen, som ga meg troens bevis. Dette bladet som Arild hadde nettopp begynt å gi ut. Og i de første årene som han ga ut dette bladet, så rapporterte han ifra det han kalte for mirakelvekkelsen i Amerika. Og det var jo han, William Branham, og det var Osborne, og det var Roberts, og det var denne her kretsen rundt han, Gordon Lindsay.
og mange. Og det var opplevet fullt i rapporter fra de store kampanjene og helbredelser og under igjen. Så det stadfestet igjen i meg, det her er det jeg vil ha tag i, for det er det her jeg leser om i Bibelen. Og så, så begynte jeg å spreie dette bladet, og så ga Arel ut denne boka «Helbrede de syke» av T.L. Osborn, som fikk, var til stor velsigning for meg, og jeg tror jeg har selv tusenvis av den boka der. Ja. Og, men det var ikke så veldig populært hjemme på, i pinsemenigheten på Sandnes. Nei. Og så, på en eller annen måte som fikk Arel, jeg var jo litt i Kvinnesdal med en som heter Jan Ernst Gabrielsen, som var den første som var tilsett der på Tronsbevis. Og så treffte jeg Arel også da, i samband med det. Og så spør Arel da om jeg ville komme og flytte til Kvinnesdal og være med når vi skulle bygge bibelskolen der. Så den første oppgave jeg hadde, i Tronsbevis eller i Sarensdal, da jeg nettopp kjøpt, det var å samle inn penger til bibelskolen. Og så reiste rundt og hadde misjonsmøter og fortalte om misjonen, og så samlet jeg inn sånne gavebrev. Så i en periode så oppsøkte jeg alle abonnentene på Tronsbevis i Telemark og i Agderfylkene og i Rogaland og i Sønderhålland i det området der. Så du ble rimelig godt kjent med alt som var menighetsliv på den tiden ja, i de områdene. Ja. Men dette her med, det er jo selvfølgelig, dette er jo historie, men allikevel, så er det jo ganske interessant å se, hvis vi tenker da på denne tiden i Sarensdal og denne markante lederskikkelsen, altså Arild Edvardsen, som på en måte forkynte, han forkynte jo bare Guds ord. Ja, han gjorde det. Og hvorledes han fikk så mye motstand av sine egne, fra sine egne, hvordan opplevde du det? Var det sånn for deg også, eller? Jeg var jo i Sarensdal i 10 år, ja. Og det var en fantastisk rike og spennende tid. Og jeg var jo der nede i den der pionerfasen, og hvor Arel hadde jo veldig mange kontakter og inviterte veldig mange spennende folk. Og i den der oppbyggingsfasen der så var det veldig. Men det var også midt oppi det som vi kallte for denne pinsestrien, hvor de her såkalte Oslo-brødrene, og de likte ikke det Arel gjorde, fordi de, han brukte amerikanske metoder, han var for moderne, han fulgte ikke de vanlige pinsetradisjonene, men gikk noen nye veier. Og da var det mange som både misforstod han, og som direkte ikke likte det han stod for. Mens folket da samles i tusentall. I det her stemnet var det 5-6-10 tusen mennesker på sommeren. Og Guds nærvær og Guds kraft. Og mange fikk møte Gud. Og vi døypte. Jeg var jo der døyberen på den tiden. Akkurat. Ja, ja, så du finner mange beleder, til og med i de her kristendomsundervisningsbøkene på skolen. Så er det ofte beleder av jeg og David Wulff som døypte i Elver i Sarensdal. Så da hadde vi store dober, 50-60, som kunne vært døypt på slutten av stevnet. Ja. Men så ble det jo gale da. Ja. Fordi at da mente mange pinsvenner at de skulle ikke vært døypt i Sarensdal. De skulle vært døypt hjemme i de pinsemenighetene. Så det var slik at nesten alt vi gjorde var galt. Og så spurte Arel meg da i denne her tida med denne Jesusvekkelsen som brøt ut i Amerika. Og så fortalte han litt om hva som skjedde, og så sa han at jeg skulle ønske at vi kunne se noen liknende ting i Norge. Og så spurte han meg om jeg kunne ta noen initiativ og sette i gang med noen
Så da startet jeg det som jeg kaller for operasjon ungdomsting. Så det var de fem siste årene. Når jeg var der. Hva gikk det ut på? Ja, det ligner veldig på Youth with a Mission. Okay. Så vi hadde sånne evangeliseringsteam. Så på sommeren så kunne vi ha opp i 300 ungdommer som var med og evangeliserte. Og så hadde vi om lagen 40 ungdommer som ga et år, og noen ga flere år. Og da hadde vi sånne korte trimkurs, kunne vi undervise dem. Og så gikk vi på husbesøk, og så evangeliserte vi på gata, og så slo vi om da til sånn hippie-stil. Jaha. Og det her var jo i den hippie-tiden, ja. Og det er den Jesus-vekkelsen. Og jeg led skjegget grå, og jeg hadde jo ikke så veldig langt hår, men det var jo mange som hadde langt hår. Og dette lange håret og skjegget, det skapte jo også mange problemer i menighetene, helt utrolig. Og så drev vi evangelisering, og så hadde vi mange som var frelst, og så fikk vi ungdom fra alle slags kirkesamfunn, og så samarbeidet vi da med lokale menigheter, uansett hva kirkesamfunn de hørte til. Og det var kanskje ikke heller så populært? Ja, det var. Nei, det var heller ikke det var populært. For at, men du vet, alt vi gjorde var på en måte misforstått. Det er vel kanskje galt. Ofte sånn med vekkelser, ja. Pionerarbeider generelt, ja. At man møter den motstanden. Og et ord som jeg liksom tenkte på i det vi startet dette programmet her, ja. Erling, det var dette ordet, på en måte å grave opp igjen gamle brønner. Ja. Og hvis vi hadde på en måte gått inn i vår historie, ja. Altså for den på en måte konfesjonen, altså det kirkesamfunnet vi hørte til, ja. Og så hva var det som var kjennetegnet av veksten, framgangen, ja. Så ser vi faktisk hvorledes da neste generasjon, ja. Er de som graver igjen brønnene i stedet for å grave opp, ja, igjen, ja. Brønnene. Ja, det var vel kanskje det også som man opplevde da i, ja. Den vekkelsestiden der. Ja, det stemmer det. Og da var det mange, kan du si, gjengravende brønner som vi fikk grave opp. Mm. Og både med lovprisning og med evangeliet ut til synderne der hvor de var. Mm. Og begynne å samles i små grupper og med vennskap og fellesskap, og det var de tingene som vi lærte der, og slik som vi så da i Bibelen, at de var jo venner, de var nærknyttet sammen, de hadde fellesskap. Det var ikke bare et mødefellesskap, men det var et hverdagsfellesskap, og hvor de hjelpte hverandre, og det fikk vi da være med oss og se på nytt igjen og smaken på det, og det har vi bare holdt fremme. Ja, og du Erling, fra at du hadde da vært der nede 10 år, cirka i Saronsdal, ja. Så gikk jo veien din videre også. Kan du fortelle litt hva som skjedde videre? Ja, for du vet altså at da ender det jo på en måte med et brak. I det at, jeg skal ikke gå inn på det, men i denne pinsestrien ble det et veldig sånt, belastning, og hvor jeg ble et offer i det her. Og jeg følte da at tiden min i Saronsdal var forbi, og jeg flyttet da etter hvert til Stavanger. Og da var det vanskelig, så jeg fikk meg en jobb da på Kondypen. Den her Statfjord A-plattformen som nå står der ute, den bygde de i Gansfjorden, der i Jåttåvågen, Vestavanger. Så da hadde jeg en periode på 2-3 år, hvor jeg jobbet da, i en vanlig jobb, så der var jeg både jernbinder og kranfører. Og når det arbeidet var ferdig på denne her oljeplattformen, så fikk jeg jobb i et entreprenørfirma, og da jobbet jeg som både forskalingssnekker og kranfører. Ja. Før jeg da ble bedt om å være hjelpeforstander i Sion. Mm. Så, men det var jo en veldig god tid for oss som familie. De årene hvor jeg jobbet sånn.
Og da hadde vi jo sånn en skifteordning, så jeg hadde perioder hvor jeg hadde fri, og så kunne jeg reise litt på den fritiden. Ja, fordi at mens du da var i arbeid, så holdt du forkynnegjerningen levende i det. Ja, jeg prøvde så godt som jeg kunne på det, ja. Og kan du si, Erling, det som jeg kjenner deg mest ifra, det er jo for så vidt det at du er en av de som, altså, det blir kanskje feil å bruke ordet initiativtaker, for det er jo, alt er jo initiert ifra himmelen. Ja. Men, du har jo startet på en måte kristen fellesskap, som er da en gruppe menigheter som så dagens lys for en del år siden. Kan du fortelle litt om hvor det stedet kom til, og ja, den veien videre for deg? Ja, du vet, når jeg da, da må jeg gå tilbake til når vi sluttet i Sarensdal, så var jeg på en måte djupt såret og vondbrøten over ting som hadde hendt. Men da møtte jeg en apostel, en som hette Bryn Jones. Han kom fra England. Og det forandret livet mitt. Du sa apostel. Ja. Det er interessant. Det er ikke alle som tør å bruke slike ord som apostler og profeter. Nei, og jeg var jo opplært til å tro at det fantes ikke apostler og profeter, at det var bare i de fikk sin slutt i apostelgjerningene. Så jeg hadde aldri tenkt i de banene. Men så begynte vi å høre om at det var noen som skjedde. Og når jeg møtte han Brunn, så bare forstod jeg igjen at han har noe som jeg trenger. Og han var veldig flink til å stille spørsmål. Så han stilte meg mange nyttige spørsmål. Og var til veldig stor hjelp for meg. Og så inviterte han meg over til England. Og når jeg var der borte, så fikk jeg se et menighetsliv som jeg bare hadde drømt om tidligere. Det var som å se apostelgjerningene på nytt igjen. Og da fikk jeg jo høre, der var det både apostler og profeter, og alle de her tjenestegavene, de skammer seg ikke ved å bruke de navnene, men aldri som titler. Men bare for å forklare hvem folk var og hva tjeneste de hadde. Så da fikk jeg en veldig vennskap med disse brødrene, som var til stor hjelp for meg personlig. Og når jeg da i Sion, i Stavanger, følte at nå har vi kommet til veis ende der, så flyttet vi til Farsund. Og i Farsund hadde vi gode kontakter, blant annet med en Tony Jessen, som var pastor i Misjonsforbundet, som vi ble jo med der for å hjelpe han. Men du vet, det var det ikke lenge før vi fikk på en måte fyken, du kan si. Så det gjorde at da startet vi kristenfellesskap i Farsen. Det er ganske interessant å høre. Jeg hadde nesten lyst til å gå litt tilbake til dette med denne apostelen du møtte som stilte spørsmål. Vi skal ta det etter hvert, men jeg tror vi skal nå få et musikkinnslag. Og da passer det vel kanskje veldig greit hvis vi nå tar med Kirsten Larsen, som synger Bønn for Norge, så vi får dette innslaget, og så kommer vi tilbake til mer interessant om Erling Thu.
som skulle være lys i verden, vi som skulle være salt mot forråtnelsen som bryter ned vårt land. Kjære far, vi sviktet deg, for vi gikk vår egen vei. Herre, tilgi oss, vi kommer. Ja, dette var altså Kirsten Larsen som synger en sang om hjertet av å be for nasjonen Norge. Og jeg har med meg også Erling Thu. Det så spennende å høre. Det var en ting jeg likte veldig godt å høre, som du sa, som på en måte var litt uvanlig. Vi vant til å høre, jeg møtte en som kom med en teologi, eller en som ga meg en profeti. Men du sa, jeg møtte en apostel, og han stilte meg spørsmål. Gode spørsmål, som forvandlet ditt liv. Fortell litt om det. Jo, det som skjedde, at jeg hadde vært invitert til å være med på en konferanse oppe i Nord-Norge, hvor han Brunn var. Jeg husker ingenting fra den konferansen. Men det jeg husker, det var at på bussen fra den leirplassen, altså inn til Tromsø, kanskje et par timer reise, så han etter med meg, og så begynte han å stille spørsmål. Og så stille han spørsmål om familien, han stille spørsmål om økonomien min, og han stille spørsmål om meg. Mm. Så han på en måte brydde seg om meg. Da hadde jeg vært forkynneren 15 år, og aldri møtt noen som hadde stilt meg slike spørsmål. Og på en måte brøt seg om meg som en person. Så det gjorde et veldig inntrykk på meg. Og så, jeg må fortelle denne historien, for dette var så festlig. Så sier han da, Erling sier han, du er altfor kjekk og god mann til å se ut slik som du ser ut. Så da hadde jeg hadde langt hår og skjegg vaks vilt. Så det var det som du hadde med deg fra... Ja, det var fra den hippietiden. Og da hadde jeg, etter jeg sluttet i salen, så brydde meg ingenting. Så da led jeg bare det gro og vekse og sånt. Mm.
Var det kanskje noe av det, skuffelse? Og... Det var nok en reaksjon på, ting det, som... Ja. Da, ja. Men han, fordi han på en måte viste interesse for meg, så hadde, var hjertet vårt mjukt. Mm. Og så sier han at, at når han var student, så pleide han å være frisør. Så han tøver seg og klipper meg. Akkurat. Og da vet du, jeg var dum nok til å la han klippe meg. Og du vet, han, han skamklippte meg. Han gjorde det, ja. Ja, skikkelig. Men jeg er en av de få i hvert fall som har fått en apostolisk hårklipp. Det har du fått. Men, så jeg kom hjem da til Kona. Ja, jeg, vi har ikke snakket så mye nei, om akkurat. Nei, det må vi jo gjøre, vet du. Ja. For at... jeg har jo en fantastisk god kone som heter Solveig, og Gud har velsignet oss med seks barn, og det er veldig bra. Men på den tiden hadde vi fem, og når jeg da møtte Brønn, så begynte han å stille spørsmål da, i forhold til familien og i forhold til prioritering. Og jeg var jo vant med at Gud selvsagt først, og så tjeneste, og så menighet, og så... familie og kone, litt dessverre så var det sant. Men når jeg møtte Brunda, og han begynte å stille de her spørsmålene, så, så forstod jeg jo, nei, det her må jeg jo endre på. Ja. Og så inviterte han meg også til å komme til England, og da møtte jeg også Gud på en veldig sterk måte. Og gjennom at han stilte meg spørsmål om hva jeg opplevde og hva jeg så og sånt. Og stilte spørsmål om hva Gud talte meg og hva Gud gjorde i livet mitt. Og da varte jeg faktisk den vegen, og siste vegen var det borte. Så gikk jeg gjennom en sånn en rensings... en rensing. Og jeg tror det rett å si at jeg kom hjem som en helt ny mann. Og kona fikk en ny mann med en ny prioritering. Og hvor kona da fikk en mye viktigere og større plass i, både i livet mitt og i familien vår. Så, så det ble et vendepunkt. Vi har alltid hatt det godt og vært godt gift og aldri hatt noen sånne store... problemet slik sett, men etter at jeg møtte Brunn, så, så ble familien fikk et helt nytt liv. Fikk, ungene fikk en ny far, kona fikk en ny mann. Så fantastisk. Ja, så det var, hvordan opplevde kona det dette med den apostoliske klippen? Da? Nei, hun var ikke noe begeistret for det. Så jeg hadde jo klippt skjegget selv, for det sa jeg det kunne jeg greie å trimme. Men men det gode med hår er at det vekser ut igjen. Ikke sant? Ja, så, men hun var ikke begeistret. Hun var ikke noe glad for det her. Men hun var begeistret å få tilbake en ny mann? Hun var veldig begeistret for å få en ny mann, ja. Det virker som det er et veldig godt team. Ja, vi har bare vært bedre og bedre. Det er jo klart altså at når vi hadde seks barn, og Solveig var hjemme da og tok seg av familien, mens jeg har i alle år reist ganske mye. Og reiste jo mindre etter at jeg møtte Brunn og prioriterte familien høyere. Men Solveig har vært hjemme og tatt seg av ungene, for det var et valg vi gjorde. Og når ungene da hadde vært så store at de flyttet ut og sånt, så var det jo spørsmål om hun skulle ta seg en utdanning og ta seg en jobb og sånt. Men da var det meningen om at vi ønsket å tjene Gud i sammen, for det var så mange behov da, i menigheten som hun kunne fylle. Og så har vi nå reist i sammen og tjent Gud i sammen i mange år. Det er bare fantastisk. Det er så godt å tjene Gud som et... ektepar. Jeg vil komme også litt tilbake til dette med at du så frimodig snakket om apostler og profeter, og du vek ikke blikket. Det var så naturlig for deg. Ja. Og det er jo litt sånn, vil jeg si, på en måte ganske tragisk, vil jeg si, i da hele kristenkonfesjonen og våre menigheter, at når vi leser i Efeserne 4,
hvor det står om de femfoldige tjenester, at han for det første satte apostler, dernest profeter, og så da de andre tjenestegavene, pluss andre tjenester, satte de i menigheten for å utruste det hele. Han gjorde det. Og så er det på en måte, og det er jo ikke noe som på en måte Paulus skrev på en måte helt i starten av menigheten. Nei, det var noe som faktisk var den første menigheten som man så de tjenestene, og man så det videre utover også i den første kristne historie. Når skulle da disse tjenestene være opphørt utifra skriftene? Nei, utifra Bibelen så er de ikke opphørt, og de vil ikke slutte. For Bibelen sier at vi trenger disse tjenestene helt til Guds folk har vært ett i tro, og de har vokst opp til han som er hoved, og vært den modne mann, og har hele Kristi fylde. Så han sier at vi trenger både apostler og profeter og evangelister og hørdinger og lærere. Alle disse tjenestene trenger vi til Guds folk har vært alt det som Gud vil de skal være. Og der er da egenskapen og både i tro og i kjennskap til Jesus. Og det å kunne leve sammen på en slik måte at vi fullt ut kan uttrykke Jesus og gjøre Jesus synlig. Jeg vil spørre deg om akkurat dette, siden du nevnte apostelen, så har jeg lyst til å spørre deg litt om hva, liksom, hva slags funksjon den har. Men jeg vil først ta noen ting som jeg synes var litt spesielt med deg da, siden du på en måte, man kan si, er en, hva skal du si, altså at du er en av fedrene innenfor da kristen fellesskap og initiativtager og så videre, så synes jeg det var så interessant å høre deg si her at at du prioriterer, altså at du ikke egentlig har noe sånn på en måte et formelt altså at du er ikke formelt en leder av den type, at du kontrollerer og holder tilbake, men at du har det i ditt hjerte å delegere til unge ledere og faktisk utruste og heller være en mentor for de unge ledere. Kan du si litt om det først? Ja, det kan jeg si. For det første så har alle disse tjenestegavene dette samme oppdraget som du også siterte, at det skal utruste alle de heilige, alle de kristne, så alle de kristne kan gjøre sin tjeneste, og så de kan Kristi kropp bygges opp. Og så har jo jeg nå kommet opp i en alder hvor jeg er godt voksen, kan du si. Og så har jeg oppdaget da at det er et bibelsk prinsipp, tenker jeg, som blant annet vi finner i det gamle testamentet, at prestene, de kunne begynne, de som var av Levi stamme, de kunne begynne å gjøre prestetjenesten når de var 25 år, men de kunne ikke ha tilsynsansvar. De kunne ikke ha før de var 30 år. Og så kunne de ha dette tilsynsansvaret helt til de var 50 år. Og etter de var 50 år, så kunne de holde frem og gjøre prestetjeneste så lenge de hadde helse og krefter, men de kunne ikke ha tilsynsansvar. Og jeg tenker at dette er et prinsipp. Jeg tror ikke at 25 og 50 er sånne, mest sagt, magiske tal, men det taler om et prinsipp, tenker jeg. At der er en periode midt i livet hvor du har små barn og hvor du har tenåringer, og det er den tiden der hvor du også skal ha styreansvar. Og så har du de yngre som skal trenes, og så har du da de som når, mest sagt, vært det beste foreldre. Når du når i den alderen der, da er det ikke nødvendig for deg å ha dette styreansvaret. Da skal du være med og fostre frem en ny generasjon. Så det er denne tankegangen da som gjør at det er lenge siden jeg hadde noe sånt tilsynsansvar. Mens jeg kan tjene helt og fullt
med den nåde og den utrustning som Gud gir meg. Og det som ligger meg på hjertet, det er å hjelpe frem en ny profetisk generasjon. Ja, det er veldig interessant du sier. Det er jo, vi har jo invitert deg blant annet til å komme til oss på profetskolen her til høsten da, hvor du da blant annet skal undervise om de profetiske disipliner. Ja. Men det var jo kanskje litt av det som gjorde at vi plutselig fant hverandre. Ja, at du også har det i ditt hjerte å forløse og utruste altså en ny generasjon til å høre ifra himmelen og formidle da det profetiske ordet som er guddommelig erklært i det himmelske inn da både til mennesker personlig, men også til selvfølgelig menigheten som vi ser er de to arenene først og fremst hvor man kan betjenes utifra den nyprofetiske tjeneste. Kan du fortelle litt om det? Jo, Gud talte til meg veldig klart. Jeg fikk et veldig en profet som profeterte til meg. At jeg skulle være med å trene en ny generasjon. Og slike ord hadde jeg fått mange av. For det er jo en generell sanning, så du mest sagt ikke trenger være en profet for å si. Men han ga meg et ord som slo ned i meg, og han sa det at teach them the disciplines of a prophet. Lær deg de profetiske disiplinene, de disiplinene som gjør en mann til en profet. Hva er det som gjør at du ikke bare er en som profeterer og som kan ha et ord av og til, men som gjør at du kan vekse opp og være en Guds profet? Og da begynte jeg å studere Guds ord, og begynte å gå inn i dette. Og da føler jeg at Gud har talt meg og gitt meg et budskap der, som vil være med å skape en profetisk livsstil, og hjelpe folk å finne en profetisk livsrytme, og være med å forme karakter i folk. For karisma uten karakter, det er farlig. Og det hjelper ikke hvor mye salving folk har, og hvor mye krafter er, hvis ikke de har fått bygd inn i seg en kristuslik karakter, så tenker jeg at det er farlig. Og vi trenger å ha en balanse der, og et godt forhold mellom nådegave, kraft, karisma og en kristen karakter. Og det er det som jeg prøver å formidle da, i dette med de profetiske disiplinene, som gjør at folk kan øve seg opp til å leve dette profetiske livet. Øve seg opp til å høre ifra Gud, øve seg opp til å kunne formidle ord ifra Gud og formidle Guds kraft og leve et liv i 24 timer i dagen, 7 dager i vega og være profetiske. Veldig spennende. Ja. Vi gleder oss til det seminaret. Ja, jeg ser frem til det. Det blir veldig spennende. Ja. Så hvis du er nå en seer som faktisk ser på dette programmet før den helgen i september, tredje helgen i september, så sett av den, meld deg på. Det blir et spennende seminar med Erling Thu og Solveig. Og dette her med det som jeg synes er så spennende med det du deler her, altså dette her med og ikke bare være en som nå og da kommer med et profetisk ord, men faktisk blir fostret inn til en profetisk livsstil, og dermed også til kanskje det mandatet og det kallet hvor Gud initierer oss inn i en profetisk tjeneste også. Ja. For vi trenger mer profeter å reise seg i nasjonen. Ja. Jeg tror at Gud vil ha et profetisk folk.
Så jeg tror at alle som er kristne, de kan fungere i profetisk nådegave og for den sak i alle nådegavene. Så det er for all Guds folk. Men så tror jeg at han reiser opp og profeter. Vi trenger mange profeter. Og jeg ser for meg at vi skal se mange profetflokker vekse fram mange plasser omkring i landet vårt. Og det er mot det målet med arbeid, og det er veldig spennende. Ja, det synes jeg er veldig... Ja. Det klinger godt her. Ja, ja, men det er bra. Jeg rekner med det, at du ville like det. Ja, ja. Jeg gjør det. Så jeg tror vi skal få et innslag her med Inga Lill og meg i studio, hvor vi bare rett og slett improviserer utifra den ånd og det livet som vi har i Gud. Så her får dere dette innslaget. Uavsett hur det har
gör han allting underbart ny. För han är den som sa se. Ja, det var Inga-Lill og meg selv i studio. Vi har hatt en fantastisk tid her med Erling Thu, og jeg vil bare oppmuntre deg, du som følger med våre programmer, sett av den tredje helgen i september. Vær med på dette seminaret, De profetiske disipliner, hvor vi faktisk ikke bare da introduserer hele Guds folk til, som Paulus sier, dere kan alle tale profetisk, men det er snakk om også å komme inn i en profetisk livsstil, og det er snakk om det å komme inn i det at du faktisk kan fungere 24 timer, 7 dager i uken, i å høre fra himmelen, og være et profetisk folk for en oppvåkning og en reformasjon av vårt land. Så gå gjerne inn på YouTube og se på noen flere av våre programmer. Vi har også kommer til å legge ut del 2 av Den profetiske røst med Erling Thu. Gud velsigne deg, og så hører vi fra deg, du som opplever at du blir møtt av Gud gjennom våre programmer. Og så kan du også ta kontakt med oss for mer informasjon om det seminaret vi har da i september 2015 med Erling Thu og De profetiske disipliner.